I dag skal vi snakke litt om isolering på tak med EPS-isolasjon. I boka så står det at vi skal legge omfar, som det heter. Her ser vi et eksempel på isolering som egentlig ikke er bra nok. Her ser vi den underste plata, og her ser vi topplata. Her er det for lite omlegg, og det er egentlig ganske kort vei herfra og bort dit. Når vi beveger oss rundt på taket her sånn, så vil dette her også bevege seg. Og det kan i verste fall bli sånn at det blir åpninger imellom isolasjonen. Det er ikke greit, og vi har ingen argumenter for å si at dette her kan vi godta. Det som er lurt å gjøre når vi driver med 2 lag EPS, det er å isolere et felt, og så er det å bruke et festemiddel, ikke ett, men flere, og låse disse platene sammen, slik at vi kan gå her uten at vi er redd for at det beveger seg. Her ser vi at vi har lagt ut 1 lag EPS, og som vi ser nå, så ligger de platene sånn at vi får et godt omfar på isolasjonen. Når jeg legger ned en ny isolasjonsplate her, så ser vi at vi får et godt omlegg her. Og så er det selvfølgelig viktig, særlig med EPS, å tighte platene sånn som jeg sier, eller sånn som jeg gjør. Og som jeg har nevnt tidligere i dag, så er det viktig at vi nå på et eller annet tidspunkt låser dette her sammen med festemidler. Så kan vi bevege oss her sånn i mye større grad, uten å være redd for at isolasjonen går fra hverandre. Og her ser vi jo hvorfor det er så viktig å skjære den første plata på 2 sider, slik at vi forskyver omlegget på platene når vi begynner å fortsette å legge ut isolasjonen. Her er det nok omlegg til at vi kan si at vi har lagt 2 lag isolasjon i forband. Her er det ingen risiko. Jo større omlegget blir, desto bedre er det for alle parter. Dette her som vi har snakket om, det er så viktig. Nå må vi huske på det at jeg skjønner, det er lange dager, det er samme operasjon hele tiden, men vi må ikke glemme viktigheten av å legge isolasjon riktig. Gjør vi ikke det, så skjønner vi at konsekvensen havner hos oss, og det blir en reklamasjon.